Ja, folkens, da håper jeg første rett smakte. Nå skal vi ha en liten hvilerett. I form av NATOs generalsekretær, som har kommet opp til Setesdal. Hjertelig takk. All hørs! Hei. Det er litt sånn... Litt forvirrende og sånn, ja. Når du er både general og sekretær. Samtidig! Ja, var tykk på den. Ja, samtidig, prøver det. Så jeg blir jo både frustrerende og forvirrende, for jeg aner jo ikke hvem jeg er sekretær for. Så derfor har jeg den siste tiden konsentrert meg om å være general. Men når det... Jeg ser på det. Nå tenker jeg... Nå har jeg gjensomt han. Drukket litt for mye. Folkesmjød. Men det... Nei, det har jeg faktisk ikke. Nei, jeg har ikke drukket. Men jeg har det motsatte problemet av det dere har. I det øyeblikket jeg slutter å snøvle, i det øyeblikket dere skjønner hva jeg sier, da har jeg fått for mye. Det var også grunnen til at jeg fikk jobben. Sånn, ja. For jeg er nemlig umulig å avlytte. Ja. Jeg snakker ferdig kurifert. Men til slutt vil jeg bare gratulere dere, søsterne. Det er så fint at det finnes noen i Norge som snakker enda mer uforståelig enn det jeg er. Ny tafle, takk for meg.